Asle, 5-1. Hvordan fornøyd er du med det? Nei, jeg er meget fornøyd. Viser at vi har gjort en god jobb i forkant av kampen, for guttene var på fra start av, selv om vi ikke presterer opp mot Max i første omgang, så synes jeg i andre omgang er det stort sett et lag på banen, og guttene gjør en meget god kamp. Som du sier, i andre omgang blir det bedre. Hva er grunnen til det? Det lykte litt i starten, og det er litt sånn vi har snakket om, at det kommer slitekamper, og vi sleit i første omgang, og det vi var mest fornøyde med av alt var at vi gikk til pause med 3-1 og 3 skåringer. Det var veldig effektive i første omgang. I andre omgang så skaper vi sjanser på løpende bånd de første 10 minutter, men uten å få skåringen. Men det er klart, når vi får 4-1, så gir jo fyllingen mer eller mindre opp, og samtidig så klarer vi å holde balltempo, og det eneste minus er at vi ikke skårer mer mål. Slipp inn på Thomas på slutten. Hva tenker du om han? Det er tidlig å si. Thomas har vært trent med oss nå i 2 uker, og han har en veldig fin venstrefot og er veldig unge og trenger mye mer muskler og kjøtt på kroppen før han kan være klar for å spille hele kamper i den divisjonen. Men han har fremtiden foran seg og bør jobbe med å være ydmyk og jobbe hardt fremover, så tror jeg han kan ha en hyggelig fremtid foran seg. Nå er det Randaberg neste uke. Hva tenker du om den kampen? Nei, nå møtte vi Fyllingen, som var et av de lagene som skulle være med i toppen og hadde full fokus mot denne kampen. Så er det klart vi møter et godt Randaberg-lag som sikkert er veldig sultne på å sette Sandnes på plass. Og jeg håper guttene er vel så sultne på å reise til Randaberg og gå for 3 poeng. Hvordan skal dere jobbe fremover mot kampen? Nå er det klart at når det var 5 kamper igjen, så tok vi 1 kamp om gangen, og nå sier jeg at det er 2 kamper igjen, og nå er det Randaberg som gjelder. Og vi skal hvile og trene tøft og finne den rette balansen der, som gjør at guttene har friske bein til lørdag. Det har vært mye kamper på få spillere nå fremover, så det er viktig at vi finner den balansen på å trene tøft, samtidig som vi klarer å slippe ut. Så det er de samme friske beina som vi så i andre omgang her i dag på lørdag. Ja, men den er god. Takk skal du ha, Asle.